Programmet presenteres av Stiklestad Nasjonale Kultursenter og Stiklestad Hotel. Velkommen til Kaffepraten. Jeg heter Anne Kolstad. I dag er vi på Stiklestad, og jeg skal snakke med Rita Inndal og Tore Næss, som begge to har opplevd å miste ektefellen sin i kreft. Velkommen hit til Stiklestad, Rita og Tore. Takk for det. Dere er fra Verdalen. Bor på Verdalen begge to. Og har treffet hverandre her på en litt spesiell måte. Ja, vi kan jo si det. Vi gir vel det meste av ektefellene våre, begge to. Etter langtidssykdom og kreftsykdom. Så dere har begge to den samme bakgrunnshistorien egentlig med det? Ja. Og vi har også unger som har mistet sine foreldre. Det er tre unger her som har mistet en far og en mor. Og dere har funnet hverandre etterpå. Ja, vi gjorde vel det i forbindelse med litt sorgarbeid. Ja, du Rita, du skulle jo hjelpe dem litt med sorgarbeid. Ja. Jeg var jo alene litt lenger enn Tore, så jeg har jo litt erfaringer med det å være alene. Og når jeg fikk høre om en Tore og det ikke han som var alene, så ville jeg gjerne bidra litt med å dele litt erfaringer og ta kontakt med dem. Så sånn ble vi kjent. Ja, vi ble oppfordret til at vi måtte komme oss i kontakt med folk som har opplevd lignende, spesielt døtteren min da, som var 8 år da. Men det var jo ikke så enkelt for vår sin del, for vi drev jo gård. Så det var ikke bare å forre bort og våre helgesamlinger og sånt. Nei. Så vi har jo veldig flaks vi da, som det viste jo seg. Vi har jo en familie i samme kommune som har opplevd det samme vi har unger på. Som alder. Ja. Så etter hvert så treffet vi jo tid hvert ender. Ja. Ungene fikk begynne å være litt i lag. Og jeg begynte å stille mange spørsmål. For det var litt greit å ha noen som har opplevd ting før. For at meg var det veldig mange spørsmål i høvet. Både hvordan skal jeg lese henne hjem, hvordan leser jeg overfor ungene. Ja. Så det var veldig greit å snakke med noen som har opplevd det jeg sto oppi for å få noe svar. Ja. Den er bare at du skal, tanken på at du skal bli alene med i vei på 8 år. Det er virkelig mange tanker som begynner å sure i høvet. Hvordan i verden skal jeg greie å få handle klær og alt, men vær ikke unge. Det er bare et sånt filleteng som denne begynner å poppe opp i høvet. Da er det ganske greit å ha noen å råføre seg med, så da var det greit å kunne hive seg på telefonen og ringe oss to som kunne gi meg en del svar. Jeg tror det var mye rare spørsmål som kom. Jeg kjenner på at Tore var veldig redd for at han skulle rippe opp i det jeg har vært oppi. Men for meg også var det veldig godt å kunne hjelpe en. Jeg kjente på den følelsen at det hjelper meg også, når jeg hjelper han. Ja. Så vi ble vel enige om at vi hadde mye å bidra til hverandre. Ja, det ble det. Vi så jo hvor godt ungene hadde vært. Ja, og historien deres var jo veldig like, for det var vel også samme type kreft. Ja, det var akkurat samme type kreft, og vi har vist seg var samme legene som operert. Det var samme kreftleger vi har vært borti. Ja. Og det skjedde nå på samme tida. Ja. Så det var veldig likt, var det. Ja. Er det å være en familie og få den beskjeden at en av foreldrene er dødssyk? Det er jo helt uvirkelig. Det blir jo snudd på hodet alt ihop den dagen du får den beskjeden. Det er
Som for min sin del så du tar jo på deg mask om at dette skal gå bra, dette skal vi klare, både for ungene og den som syk. Det går jo ikke så bra, det er jo ikke noe godt. Og det er veldig vanskelig hverdag. For vi ble jo veldig mye hjem. Vi blir veldig isolert. Hverdagen blir jo å være i den situasjonen. Ja, det blir liksom, du lever inn til litt etter hvert, gjør du. For våre sin del så var det jo i 2002 at hun fikk diagnosen, at henne kunne ha lovet med, men ble aldri frisk. Så hun fikk også beskjed om at kanskje 2 år var det tida hun hadde igjen. Og hun fikk jo lovet til i 2014. Så med opp- og nedtura, hun var jo veldig frisk i mellom. Hun tok jo lærerjobben sin, hun, med storm. Antatt at hun gikk på cellegiftskura og operasjoner. Så det er klart, du lever deg inn til det blir en del av hverdagen henne. Dog at du har en dødsdom. Ja. Du setter om julaften under julmiddagen, og du tenker... Nå har vi det bra, men så kommer det spørsmålet. Jeg tror om vi setter den neste år, på den tida allihop. Ja. Så når det mange ganger det spørsmålet dukker opp, du har trivelig, du har greit, men dog så vet du at henne er tidsbegrensning på. Ja. Så det blir veldig spesielt. Du har en rustning, du har lokk på deg, du skal få alt henne til å fungere. I lag med at det er små unger. Vi valgte jo å få en unge, selv om hun var dårlig. Og det var liksom ikke noe sånn begeistring fra leger og sånt når vi fortalte at Grete var gravid. Men vi så valgte vi å gjøre det. Vi ville ha et normalt liv. Vi ville ha en unge som alle andre har. Ja. Noe som jeg selvsagt aldri angret på. Men det ga mye utfordringer hos oss. Ja. Jeg tenker at det er jo lett å forstå at det er kjempevanskelig for den som blir syk og er syk. Og det er kanskje enklere å forstå at det er veldig tøft enn det er å forstå hvor tøft det er å være den som er ved siden av. Ja, det er det. Du bør jo være den personen som er den støttende da. Du må prøve å normalisere hverdagen. Du må være sterk. Du har ikke noe valg. Nei, du har ikke noe valg. Henne kan ikke rase ihop. Og det er jo spesielt når det er små unger inne i bildet. At han går jo på med nebb og klør for at de skal ha det bra. Og forskåne dem imot det som er i vente. Ja. Det virker helt utrolig tøft. Jeg kjempet mot deg, Rita, på toget når du visste at Thomas skulle dø. Og da jeg forsto ikke at jeg gikk an å være så sterk, og hvordan du klarte det. Nei. Det virker helt uvirkelig for meg at det skulle være mulig. Ja, nå i ettertid så lurer jeg jo litt selv på hvor jeg tok kreftene ifra. Hvordan jeg klarte det. For nå i dag så føles det som jeg ikke har klart det og gått gjennom meg igjen. Men du tar vel på deg mask, og du har vel noen krefter du leter fram som ligger der. Du må bare gjennom det. Men selv om du virker veldig sterk, så er det kveldene, og du tar fram tårene, og det er ikke så greit når du blir alene. Jeg kommer også på at jeg synes at jeg følte det litt sånn maktesløs nesten på et vis, at det var veldig vanskelig å forholde seg til. Hva tenker dere om det? Hvordan bør man? Jo, det er jo noe vi lærte oss som vi virker gjennom med, at har du folk du kjenner om som har problemer, så heller gå bort på lege handa på skuldra, at de du behøver ikke ha noen lang utredning. Det er nok bare at du legger handa på skuldra og sier at jeg tenker på det. Går det bra med det?
det jeg selv opplevd til folk som jeg aldri har haft noe mye med, som jeg har gjort. Og det jo så godt. Ja. Det betyr så veldig mye. Mm. Det kan snu en dårlig dag til en god dag. Ja, absolutt. Mm. Det bare å bli sett litt oppi alt det trasige det hjelper på. Du, Rita, du var jo alene med dette her, og du da, ja. En stund. Hvordan får du til å forklare hvordan det er? Det var ikke noe godt. Jeg følte meg veldig ensom. Hadde ikke noe bra etterpå. Men for ungene så prøvde jeg å spille både mamma og pappa og prøvde å være med på det som var. Det gikk jo en stund det, men det gikk ikke så veldig lenge. Før at datt ihop litt, det ble litt mye. Jeg overspilte litt, for jeg ville ha kjent på følelsene. For jeg var veldig ensom og var veldig fælt, og jeg følte meg veldig alene. Jeg fikk jo veldig tøft etterpå. Ja, hvordan var det da? Det som skjedde til meg da, det ble litt skummelt å møte folk. Så jeg muret meg litt inn. Jeg syntes det var tryggest å bare være hjemme. Ikke treffe noen, ikke prate om meg. Og håpe at det gikk over til seg selv. Men det gjorde jo ikke. Du var da alene, men en folk rundt deg da? Jeg hadde jo gått det her så mange år at det var ikke så enkelt for meg å opprettholde kontakten med dem rundt meg. Og da ble det vel vanskelig for dem å komme til meg. Og når jeg ble alene da, så ble jeg veldig alene. Ja, for du var egentlig mistet. Ja, for jeg hadde jo tid til å få på vennetreff, venninnekvelder, for det var en 24-timers jobb med Thomas og ungene. Sånn at jeg hadde jo det var jo det som var livet mitt hver dag. Alt andre ble jo satt på vent. Så når han kom bort og vi ble for oss selv, så var jo sånn nesten at du savnet jo legene, du savnet jo sykehjemmet, for det var jo det som var livet. Ennå det var trasig. Ja, det høres jo ut som en veldig overgang også, da. Det er jo den kvalen som andre folk har du ikke kan. Det er jo den som har kommet bort. Hvordan er kvalen egentlig, når man er så syk? Ja, det blir veldig spesielt. Det ene, det er jo å se den en er gift med, som en gifter seg med. Så den flotte personen som blir så nedbrøttig til sykdommen. Du skal ha med deg ungen din dit, som også skal se mora si. Gå bare en vei. Og livet, det er litt kaos. Det er medisinmøter, det er møter med leger, det er oppfølging med skole. Ja. Du havner inn i lite av bobel. Det som er den normale hverdagen, den forsvinner. Og så har dere ungene oppe i dette her. Ja, du har det, og de skal hverdagen fungere. De har jo en stor sorg. Spesielt kommer om kvelden når de skal legge seg. Du legger der i lag med en unge som bare skrik og skrik og skrik. Og savner mora og faren sin. Ja. Og du har ikke sjans til å greie å trøste dem. Du må bare ligge og holde rundt dem til at de liksom er ferdig med. Den er mye kveld etter kveld. Da føler den seg alene da. Ja. Nei, det er bentøft. Hvordan synes dere at ungene reagerer på når de forstår at foreldrene er syke da? Ja, som for våre sin del så informerte vi veldig mye, og det var jo råd fra leger og helsepersonell at ta med ungene, så de vet hele tiden hva som skjer. Og jeg var jo med døtteren min, jeg, i lag med Greta da,
og fortalte at Grete skulle dø. Ja. Og det er forbausende altså, hvor greit ungene kan ta det når de bare vet forhistoria, ja. Når de vir med på løpet. Ja. Ja. Forstår de det? Ja, de gjør det. Det ungene forstår mye mer enn hva vi tror. Så det er veldig viktig med god informasjon, uten at de blir skremt, selvsagt. Ja. Så det er tydeligvis at tankeveien til ungene den er mye verre enn realitetene. Ja, ja. Blir de informert skikkelig, så blir plutselig da hjem noe å forholde seg til. Ja. Ja. Og så kommer den dagen når det skjer at de dør, da. Hvordan tar ungene det da? Jo, det blir jo en sånn uvirkelighetsfølelse, både til ungene og den som er voksen. Det er selv, men jeg bodde på det. Bodde jeg på alle mulige måter, så er det klart, da er det alvor. Da er jeg bort. Du blir jo litt utenfor deg selv da, når det skjer. Du, både voksen og små. Jeg kommer ikke på så mye fra den dagen, faktisk. Fordi at inntrykkene, tror jeg, var så sterk. Ja, og da er det så mye praktisk som kommer. Satt jeg opp med senga til Grete når hun var død, og det gikk en halvtime, så får du en konvolutt i hånda. Der du må begynne å lese igjennom. Det er her med begravelser, og plutselig er det med forsikringer, det er underlig til maskineri som skal i gang. Du får ikke noe pause på satsen i og sorg. Du må ta tak i ting tvert. Ja. Atot at du gir unga opp i henne igjen. Så det er din og kjære mor, vet du. Ja. Og når hverdagen etterpå kommer, så er det... Ja, da vet du ikke noe. Hva gjør vi da? Det er sant. Da er det plutselig et helt annet liv, da. For det er veldig mye oppmerksomhet, veldig mye folk rundt deg de dagene rett etterpå. Og så er begravelse over, og så er det ikke mer. Og da er det, hva gjør vi nå? Det er jo da egentlig det tøffeste delen begynt til oss. Ja, og da følte du deg veldig alene. Veldig alene. En sånn periode så er jo veldig viktig med gode støttespillere. At du gir folk rundt deg som kan stille opp, det er veldig, veldig viktig. Da begynner det normale livet igjen, som du har glemt. Ja, og i tillegg så har du hva en går da, da? Ja, den skulle holdes i drift hele tiden. Den har jo nybygd fjøs og investert stort, så det... Det var ikke noe bønn utenom. Det var bare å gå på det for fullt. Og det var vi nødt til å gjøre hele perioden når Grete var dårlig. Så det... Men det tror jeg kanskje var litt av styrken min av det at jeg fikk ut og kjenne at kroppen fungerte, at jeg fikk arbeid. Ja. Det tok meg fort tilbake til hverdagen igjen. Det var terapien min, det å få jobb. Det er kjempeskummelt å sette seg ned og begynne å tenke på alt noe godt igjennom. Da blir den dratt enda mer inn i mørskret. Så det var jo det som skjedde egentlig til meg. At jeg begynte å tenke igjennom hva jeg har gått igjennom på her 5 årene. Og det ble bare skummelere og skummelere. Og når jeg skjønte at dette blir jo bare... Det blir ikke noe bra. Så søkte jeg hjelp. For å, hva gjør jeg for å komme meg ut av dette? Og da var jo faktisk rådet å starte med noe, finne på noe små prosjekt hjem, et eller annet. Og jeg syntes jo det var helt forferdelig at jeg skulle begynne med det oppe i sorgen. Kunne jeg få sitte og sørge? Det var jo det jeg ville, trodde jeg. Men faktisk, når jeg fikk komme i gang med å gjøre noe, så kjente jeg jo at det gjort jo. Så det å ha noe å strekke seg etter det å holde på med, det var liksom første skrittet til å kjenne at det kom seg videre. Ja. Men det skjønte ikke jeg før jeg. At det var noen som sa det til meg, og jeg prøvde det.
Måtte du selv be om hjelp da? Ja, jeg gjorde det, for jeg kjente at dette klarer ikke lenger. Jeg innrømte etter slut at det ble for tøft til meg. Når du låser døra når ungene går på skolen, og du låser opp rett før de kommer og tar på deg mask. Den maska detter av etter en stund. Du klarer ikke å holde på plass. Og vil ikke ha det sånn. Jeg har vært veldig åpen på det etterpå at jeg tok kontakt og fikk hjelp. Og det er jeg glad for. Ja. Det var ingen som spurte om du trengte det da? Nei. Men jeg spilte jo en liten rolle om at dette klarer jeg selv. Dette skal jeg klare selv. Men jeg tenker ettertid at det skulle kanskje ha vært noen der som har kanskje gått ved stien i veien og alle stiene i lamme oss. Så han kunne fanget opp litt. Så det ikke ble så tungt. Ja. Nå husker jeg jo som at dere er veldig glad i hverandre da. Og tar veldig godt vare på hverandre. Ja, vi er godt venn, skulle jeg til å si. Ja. Hvordan er det? Føles det mer som dere har fått et nytt liv da, eller en ny sjanse? Ja, det er klart. Det føles jo således, men det er jo ikke veldig enkelt. Det er jo en heller. Det har vært veldig mye sjalusi rundt at vi fant hverandre, blant annet. Ja. Så vi hadde veldig mye utfordringer rundt oss. Ja. Hva tenker du om det da? Nei, det kom egentlig veldig fort etter at vi ble kjent. Ja. Det ble stilt mange spørsmål. De skjønte ikke å innle en ny relasjon. Jeg skulle jo sørge. På et vis så virket jeg som at enkelte ønsket meg helt nedåt for å så igjen stige opp. Ja. Ja. Så det er litt uforståelig. Du tror jo en sånn gang at alle blir glad og alle er lykkelig på dine vegne og at du kjenner deg videre, så det er litt sånn. Så det blir litt uforståelig når at du møter sånn motgang, misnøye. Og det er litt svårt da. Ja, selvfølgelig. Ja. Ja, vi har det bra, men samtidig, om vi finner hverandre og har det bra, så vi har jo en dobbelt sorg også. Ja, kan dere si litt om det? Hvordan har dere nå? Jo, vi har det bra, vi. Det gir vi. Men det er klart vi har med oss noe som bestandig vil være med oss. Det er jo en mor og en far som er bort. Så de skal jo ikke glemmes heller. Så vi har en god del inn i livet vårt. Vi er som ingen annen på vår alder. Vi har gravid som skal stelle oss. Vi har jobberstog også. Det er mor og far som ikke er der som skal ta rede på. Vi skal snakke med ungene. De skal huske oss på. Vi skal snakke om dem. Vi skal se på bilder av dem. Vi skal fortelle om dem. Så det er klart. Det er mange brikker igjen som vi har med oss, som er litt sårt, både for oss og dem som er unge. Ja, for dere har, det har jeg jo sett, at dere fungerer jo som en familie i lag nå. Og så har dere i tillegg dem som er borte også. Det er jo som ungene sier, vi er fem men, som er i huset, men vi er en familie på sju. Vi har to engler i lag med oss. Ja. Hva kaller dere om det? Snakker dere med ungene om det? Vi snakker veldig mye om det, men da er mamma og pappa. Ja. Så de er i himmelen og engler, men de titulerer dem med mamma og pappa. Og de snakker veldig mye om dem. Ja. Veldig opptatt av dem, og vi har dem med oss i hverdagen. Vi prøver å trygge ungene på at det er lov å snakke, det er lov å vise følelser, det er lov å være lei seg. Vi prøver blant annet å gjøre sånne merkedager, som bursdagene til foreldrene, litt trivelig. Hvis det er pappaen til guttene som har bursdag, så ordner vi en god frokost, og vi har en liten pakke til guttungene. Sånn at vi maskerer det, og det fungerer kjempebra.
Det er ikke at det skal være så mye, men bare at vi marskerer og minnes litt og gjør det til en litt trivelig dag. Mm. Og det har vi sett veldig greit. Ja, det er fungerende. Det satte en pris på. Og der har vi en veldig fordel med at vi har en historie hver da, som gir et aksept for at vi gjør ting sånn. Mm. Ja. Det tror jeg kanskje kunne vært litt vanskelig hvis vi ikke hadde haft det historien vi har. Ja. Ja. Jeg tenkte jo på det når jeg var alene, at hvis jeg fant meg en ny mann eller skulle gå videre, så ble det litt vanskelig. Hvordan skal den mannen godta at det er bildet av Thomas i stua? Hvordan skal den mannen godta at jeg steller på grava og vi marskerer bursdagen? Noe som jeg absolutt ville vi skulle gjøre. Mm-hmm. Men det er jo gjensidig. Ja. Og det er jo så godt. Ja, veldig viktig for ungene. Ja. Mm. De skal jo minne oss foreldrene sine. Ja. Mm. Og få lov til å gjøre det. Ja. Det skal ikke gjemmes bort. Ja. Sorgen, den takler vi bra. Den kommer og går. Det kan vi alle bestemme når den kommer. Men det er de ytre påkjenningene som er skummel. Det er dem som bryter oss ned. Mm. Så minst mulig av dem gjør hverdagen litt bedre. Men jeg synes i hvert fall at dere er veldig flinke til å klare å fortsette. Klare å være en familielag og ha med dere dem som er bort. Og så har dere finnet hverandre og synes at dere gjør det veldig bra også. Dere har vært heldige med det, da. Hvordan synes dere selv? Jo, jeg synes egentlig vi har vært flinke selv, da. Mm. Ja, jeg må nesten få lov til å være såpass selvgod. Det er, vi har arbeidet oss gjennom problemer. Vi ser jo det nå, at vi skaper oss i fremtid. I tro på fremtiden. Mm. Og vi fungerer godt i lag. Jeg tror vi er et godt team, så det har vi tenkt å fortsette med, så 5. august neste år da, at vi gifter oss. Oi. Ja. Så den har vi tro på. Ja. Da ønsker jeg dere veldig lykke til med det. Tusen takk. Takk for det, ja. Og takk for at dere kom hit og delte historien deres. Bare trivelig. Ja.